Jeg satt nå under foredraget og prøvde å spore denne båten, og den var på Hywind i går, og den er på vei til Hywind fra Stavanger as we speak. Så dette skjer her og nå, ikke i fremtiden. Ok. Umo Mandal er et verft som ble bygd for å bygge mineryddere for ca. 30 år siden, og er spesialbygd for det. Siden har vi bygd såkalt Skjold-klassen, som er, ble den kalt MTB-er, i dag kalles korvetter. Og det er verdens raskeste krigsskip. Ikke noe vi kan bruke i vind, men teknologien kan vi bruke i vind. Og så har vi jo en eier i ryggen, Jens Ulltvedtmo, som er veldig fokusert på det grønne, så vi har veldig bra support der. Som sagt, vi har en historie med avanserte fartøy. Våre båter kalles såkalt surface effect, det er altså de flyter på en luftpute. Siden 90-tallet så kjenner jeg ikke til at andre har brukt den teknologien. Den døde bort da. Så disse MTB-ene eller korvettene som står oppe i midten der, det er altså verdens raskeste krigsskip. De går i 60 knop. Og den teknologien har vi nå brukt i omstilling til fornybar. Så vi har gått fra, jeg vil si, olivengrønn til litt snillere grønn. Så det er vår omstilling. Så denne båten her, som dere så bildet av først, er den som er i drift. Det er båt nummer to. Vi har snart ferdig båt nummer tre. Og vi har utviklet båt den neste generasjonen der. Og det er selvfølgelig på grunn av kost. Alle kostnadene skal ned, og der har vi skrelt kostnader med en tredjedel av egen lomme. Og det er jo det som må til for denne bransjen nå. Det har vært sagt mye bra om trendene i denne bransjen. Jeg skal ikke være dommer i forhold til hva som skjer, men jeg tror vi kan enige at det er en sterk vekst. Det som jeg har notert med er at det er en rundt 20-25% vekst, kanskje det er litt lavere, men det er en sterk vekst. Og det som for meg er en sterk trend, er viktig, er også, som dere ser her, det er at for de neste årene så går det lenger fra land, og dypere vann. Og det tror jeg, Simen, du kan bekrefte at det er det som er kjent pipeline per dag. Det er 350 båter per dag som frakter folk til og fra vindmøller. Det er per dag, ikke i fremtiden. Men mange av disse er små, og de klarer veldig dårlig å gå langt ut der. Vi bruker opp veldig stor del av et 12-timerskift for en reparatør. Så det er ikke interessant hvor lang tid de bruker på å drikke kaffe og sitte der. Det er hvor mye effektiv arbeidstid de har. Veldig mange av disse båtene går i 25 knop. Vi går i 40-50. Neste steg er store offshorebåter med en helt annen prislapp. Så der mener jeg vår rolle er å bidra til at vi ikke går og drifter. At vi vifter på dette, og så har vi spjæl som regulerer omtrent som på ABS-en på bilen deres. Så vi regulerer opp til 15 ganger i sekundet på den lufttrykket, og da kompenserer vi for bølgebevegelsene. Og en annen ting, det finnes en ISO-standard for sjøsyke. Det visste ikke sikkert så veldig mange ganger. Dette er ISO-standarden for sjøsyke. Vi har målinger ombord på båten, og vi tror vi er den eneste som vil offentliggjøre våre målinger. Det er vårt nivå på bevegelse på grunn av systemet. Hvis dette virker nå, skal vi se hvordan det er ute i sjøen. Dette er 2,1 meter signifikante bølger. Det er maksbølger på 3,5. Nå begynner de å sette på det systemet. Hvis dere ser på trinnet der, så ser dere at båten kompenserer. Det er ganske grov sjø, og det er ikke så mange andre båter som kan gjøre dette. Der ser jeg bildet der oppe. Man har en luftputte å regulere på. Så fra kompetansen innenfor hivkompensering, så bruker vi altså tilsvarende hivkompensering inn i hivkompensere båten.
I forhold til de 350 andre båtene, og nå er jeg litt stygg med noen av de, for det finnes, finnes en god del bra, men de fleste er små båter. Så litt i forhold til en av de mange 350 som ligger på samme plassen, og selvfølgelig med en annen bølgeretning og så videre, men det er store forskjeller. Så vi mener vi kan begynne å pushe grensene med den teknologien. Du kan se på trinnet at det ligger ganske stille her. Så da skal jeg bare oppsummere litt kjapt uten å gå for mye i detalj, men jeg tror vi kan være helt enige i at bransjen er stor og sterkt voksende. Vi har en omstilling og må gjennom en omstilling. Vi har vært gjennom en omstilling i forhold til fra det militære til fornybar. Selv har jeg hatt en omstilling fra det offshore til fornybar. Det er masse spennende teknologi knyttet til denne omstillingen. Og norsk teknologi er verdensledende. Vi kan bruke den til mye rart. Det ble sagt tidligere også. Jeg tror vi kan være enige at det er mye god basisteknologi i Norge. Og det finnes støtteordninger. Denne båten er delvis basert på Carbon Trust, tilførsel der. Og det er viktig at denne støtteordningen ikke bare går til gründere. Så det er litt sånn budskap. Det høres veldig mye fokus på gründere. Jeg tror hvis det putter inn en krone hos eksisterende selskaper, så kan det gi minst like stor effekt som for gründere, som må starte på en måte fra ingenting. Og norske leverandører, sånn som oss, må ikke nødvendigvis inn i hovedverdikjeden og bygge vindmøller og bygge hardware for der. Det finnes veldig store muligheter innenfor støttefunksjonene. Jeg var på en offshore vindkonferanse i London i forrige uke, og det sier litt av det samme som dere har sagt her. Industrien blir større, altså alt utstyr blir større, volumet blir større, turbinene blir større. Vi skal lenger til havs, mer krevende omgivelser. Denne sier 40% vekst siste året. Hva som er riktig vet ikke jeg, men det er i hvert fall det tallet som de opererer med. Og at strømprisen er, nedgangen er 4 år før planlagt, før forecast for i 2015. Dette kan dere mer om, men i alle fall dette er de ferskeste tallene som jeg fikk i London i forrige uke. Og dette er ganske spennende muligheter, synes jeg. Oi. Så det var det jeg hadde som et eksempel. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Tom Harald Svennevik.